luftgevær. Der har vi egne cylindre med luft for å få kula til å skyte i vei. Den må fylles opp på forhånd før økt. Gjøres omtrent sånn. Når den er full, så monterer vi den i våpenet. Skru den fast her. Det er lurt å vente til tett inn på økta med å montere sylinderen skikkelig. For å unngå kondens. Skal vi se. Der er den på plass. Da har vi klart økt.